thought that I wrote all of the words that we spoke. Yeah, only with now is the time. Hold that down. Ungefär sån. Och fungerar mikrofonen egentligen? Eller på den fungerar den inte? Nu tjackar en gång till.
settings, output. Siamo 30 secondi. Hva skal den til da? Insta. Insert. Apply. Då den ja. Som. Vi bare gjør sånn, så får vi ta og kanskje spille litt LFS i morgen. Vi kan vel bare lukke ned Minecraften. Og så vil jeg, hvis det faktisk blir talt som ser på den dritten, så ser vi kanskje i morgen. Ha det!